Ukrainas folk. Jeg ber om å følge moder jords vei til fred. Du ber om å følge moder jords vei til fred. Vi ber om å følge moder jords vei til fred. Jeg ber om tillit mellom alle folk på moder jord til fred. Du ber om tillit mellom alle folk på moder jord til fred. Vi ber om tillit mellom alle folk på moder jord til fred. Jeg ber om kjærlighet for alt levende på moder jord for fred. Du ber om kjærlighet for alt levende på moder jord om fred. Vi ber om kjærlighet for alt levende på moder jord for fred. Jeg ber til mitt hjerte om fred. Du ber til ditt hjerte om fred. Vi ber til vårt hjerte om fred. Fred for Ukrainas folk. Fred for det russiske folk. Fred for alle moder jords folk. Hei, jeg heter Ole Martin Andreassen, og jeg er prest i Metodistkirken i Fredrikstad. Jeg har funnet fram en bønn, en gammel fra de gamle kirkefedrene, Efraim fra Syria. O Gud, gjennom det blod som rann fra din side, har du bredt freden ut over de høyeste høyder og de dypeste dyp. Send din fred til vrede og ubeherskede mennesker. Forson de stridende og forsonlige. O Herre, du som er vår fred, gi tilflukt til dem som søker deg. Når du kommer igjen i herlighet, i frykt faller over skapningen, når de himmelske basuner gjaller og jordens grunnvoller skjelver, når gravene åpnes og de døde står opp. Herre, kom oss da i møte med din forsoning, og la din fred omfavne oss. Din er æren, la din barmhjertighet komme over oss. Du, all nådes Gud, i Faderen og i Sønnen og den hellige ånds navn. Amen. Ukrayna'daki ve dünyadaki savaşlara karşı hayır duası. Benden sonra şiir okuyacağım. Ben heter Ulvir Gitte Sonderhagen og er kantor i Kråkerøy menighet Norske Kirke. Kitabımdan yer alıyor. Jeg vil synge en salme som står i salmeboka på 735 som er skrevet av Per Lønning. Melodi Knut Nystedt. Gud i en tid da alle krefter regnes, ber vi om håp i hele verdens strid, der ingen lysning over veien eies. Gud, vær oss nå. Da luft og vann forgiftes, og ingen rett har der likhet råd. Når blant nasjoner verdens brød skal skiftes, Gud er oss nådig nær i dette år. Gud, da tusener går trette, vekk oss, la ordet av din egen munn slå ned og rope
oss brutalt til rette. Gud, vær oss nådig nær i denne stund. Gud, på en dag da alt vi før har famlet når oss igjen i nye nederlag, hør når vi ber i helligdommen samlet. Gud, vær oss nådig nær på denne dag. Gud, på en jord som snart kan gå til grunne, rens du vår tanke og vår politikk. I Jesu navn, gjør våre viljer sunne. Gud, kom oss nær i dette øyeblikk. Når vi står sammen og deler ønsket om fred, og deler ord fra våre tradisjoner om fred, så bygger vi broer. Og broer må bygges for at freden skal kunne vinne frem. Og nå skal Solveig Egeland, som er en av de som står bak katedralen her, som driver her til daglig, si noe om hva vi skal gjøre videre. Inne i katedralen så har vi lagd en håpskrans, og aldri hadde vel jeg tenkt at den skulle pyntes med fredsbønne for Ukraina, men